Søvik Røst er en pilk med et veldig lavt tyngdepunkt. Det gjør at den holder bunnen veldig bra hvis det er mye strøm. Den har også en veldig fin refleksfolie, som gjør at den lokker fisken veldig godt til hugg. Den finnes fra 100 til 500 gram, og har en veldig god krok og splittring.